Hey, okay. Oh. Ja, vi fører det ut kan allmenne partiet til redo til framsøk. Det ser ut til at det var en tradisjon at framsøkene i samband med sin lastfond reisende bjør inn til en allmenne fond. Og til ikke, selv om det fremstår som innbjøveren, så det ikke et flokspolitisk tiltak. Det som vi får snakke om i dag heller ikke særlig flokspolitisk. Det vi får ta oss om kanskje nærmere av det som vi bytter meg inn, at folk i ødenflokken i førjen halte å være nærmere fortrytningermester som vi må tenke færdro i, og akkurat tro i. Til allvarsevner, vi følte oss om, som jeg tykker vi alt meira minner, meina viktig for framtiden av i vårt samfunn. Og vi da finner ikke fire lese halde her, da kommer jeg prater i den. Da finner jeg Høgni Reistrup, som fyrir pratar man om byggelåten, og da sagt vi Hannes Kristiansson som kommer ur Østlandet. Det tvei frileshandlere som veldig havner på hjertet, som færre to som ting som ruller tukninger vi ikke fyrer på. Og jeg skal ikke si som en gang da, det menn fyrer to som finnes selv var. Jeg kan bare si helt stort at Høgni, han Kalmako i Mila, Washington, og hever Risøtten har flere utgaven om samfunnet i vidskiftet, og det kjentes da, og nødvendig kanskje exit-følger, som Høgni var vidt til at savne. Og som verlig, i hvert fall jeg også har nærkert hun som nærkert tøtninger mest av å røre kontrolse om politisk. Og da mener jeg ikke partipolitisk, men politisk i røvlig for en idé. Omframt å være samfunnskjekere, og rikstjåret så Høgni Reistrup tonleggere og sangskrivere, og der var det til Torsten Kommune som samskiftesfolk. Takk for det. Tusen takk, Høgni. Takk for det. Godt vi takk. Takk for det. Høyre ditt. Ja, vi prater også om fraflytting og vattende tilflytting. Exit-førjer, som da kanskje kommer til eita, seneste halvt andre året. Og hele tiden så vil jeg si at ja, man tar seg om at det er en utrolig stor omtrytning, og at det er noe som alltid flokker oppdykninger av og lager mye først om flokksmørsk og annet. Så hadde ikke det vært sjøsene bare 4-2 måneder siden at det var noe som velgerne opptog folk. Man visste det var noe som omta, og det er som velgerne rikket av Aron. Og tog var det helt ikke noe som flokker velgerne tog til sin etla på ære mater stående eller andre i samfunnet. Men da lukket byrja vi en liten citat fra Mr. Friedman, som en kjenter, og kanskje eisne beie øljende prinsippfaster og kontroversielle, kan man sige. Budskaperføringer som sier i 2005, og at det her er så ikke om følger, It's a new thing to observe when a wealthy country starts losing population, what's going to happen to it. Það segja om Japan í 2005, þetta nekka som budskaparfrøyngar og annir hafa hukt nekk var, og nú finnst við hittja að demografíin, hvað hendur við en samfélagi ta ut av gerast nekk eldre folk og at þeir som skulle arbeida, þeir som skulle skapa þann vöxtur som við öll innskja, at þeir gerast fargið til að. Hvað hendur við en samfélagi ta? Det är inte något att våld och annat mycket efter, men det är ett rykt samtidigt. Men jag ska säga följande är, vad är det som händer? Och Støvan i dag, hon är öliga grej. Det är inte som vänder av att vi tar tidsen i styrna att vänta gången. Sjorten vi tar oss en äck om det senaste. Och jag har alltid heller inte som vänder av att sjå gången i första talen är vänt. Vi tar til videre undan, men det ser ikke ut til at det kan være kjørt. Og så hører vi med noen at jo, nå gangen vendt, nå vekser folk at tale etter, nå vi kommet her til at hikk, kan vi ta hva kjørt, nærmest sier man at nå gangen vendt. Så det tar utrolig flott hvis man klarer å vente noe som steg på sitt trusjår, og på noen få måneder eller noen få år. Det skal nok meira til det. Så nei, det gjør ikke, vi vekser ikke etter nå. Og takk for at her skal komme ut fyrre vikene, her skal sutja falka tale fra 1. januar til 1. desember 2013, for alt 2013. Og her sutja vi at falka tale vokser 148 folk, men det som er gjerne i tøtning til det som er nettoflytingen, som er minus 116 folk, tale sier at det er framvis flere folk som flyter av landet, men til landet, og til lukka mykje, hva man hikker altså, at hattatalen skal hikker at det resten til borer av lov, og til det vil si at det flere som har født en dødja, og som lyfter falkatalet, er synder opp. Men så lenge som det flere som flyter av landet til landet, så kan man ikke ta seg om at man har gjørst hver gang. Hikker at det Torsland kommune, så kan vi si, wow, hun vekser, 2012, 2014, her kom en 200-trusj, og nærkast faktisk 300 flere folk på 2 år. Som selvsagt positiv for Torsland kommune. Vi vet ikke at jeg som bare etter sjøvnskjælen nå, men vi skal pilka sin til utan. Så suttet jeg ut noe helt annet, og jeg vil ikke ordentlig doa enn at pakka denne grafen inn, så han er 6, og det er akkurat nå. Men jeg må forklare som dere omkring at han snur ikke om. Men det hitter at det jøsa blåa som er overst, det de følelsene som færer ur Torsland kommune til utlandet. Og at her så fire første år fra 2016 til 2017. Og vi synes at første året færer, ja det svartja er synd, men lett å kunne tenke at det ser man vidt det svartja som er bak under, typ Jøsabloa. Det folk som kommer til Torsland kommune ur utlandet. Til å si at det framvis flere folk som færer ur Torsland kommune til utlandet, enn folk som færer ur utlandet og til Torsland. Hva det som gjør at folketallet i Torsland kommune vekser? Det det grønne folkene her, og det de som kommer av bygd til Torsland. Det de som færer ur Torsland, atter av bygd, eller er av boi i følge. Og som vi sykja til, så er det omgang sørsene at det flere som vender atter til bygder og boier i følge, andre enn Torsland kommune. Så det som gjør at folketallet vokser, omframt at folk som var født, til at folk flyttet ur utgjørende, ur Øren kommunen til Torsland kommunen. Framvis er det sånn at flere færre ur Torsland kommunen til utlandet enn utover. Og til det som høver ikke enn hverandres år, ikke at prosentpersonen av utbyggen og i følgen bostedene til Torsland kommunen, så vekser han år 2000 bor 93,5% av utbyggingen i følgen i Torsland kommune, og i år er det kommet opp av 41,5%. Og at det her er rensa for kommunen sammen, det er ikke engang annet, så det her er regn og tød. Da kan det resten ta en vei. Så man sier joho, men det som her viser til at folk er Sørvei, folk er Ronavik, Strondon, Klaksvik er resten. Det gjør at det her vekser mer enn til at vi som samfunn og som jeg helt får folk til å vente etter utlandet og får folk til å føre sted. eller alt for etter for sitt av reverant. Og vi tidser at betyr jo samlet budskapen med førjon, så kan man si at det kom egentlig rett av veien. I 1958 var betyr jo under 7,5 milliarder, og i fjør var det et eller annet leien 14 milliarder. Så man kan sagt, ja, men hva egentlig galt det gang det ikke finnes det slik. Men så var det man rettet til å komme inn av konfestene, hva langt ned ui, og ikke hva det kanskje gang fyrer seg ved demografiene. Og her slutter jeg ut at han har noe veldig bare, hvordan de har flere at de kan se akkurat noen helt kraften fyr. Så slutter jeg ut at tredje konfestene, sammen med tredje mannfest i førjon, skreikla. Vi mangler tredje konfest, tredje horsfyr. Og tankegangen, hun framvis som hun helt som skulle være nødt atterlig i heimen, ikke i førjon. Og jeg synes jeg til at unge kvinner atterligene til minka, ikke at jeg om 15-40 av gamle, så var det til 1945, 3500 i tallet, og nå det kommet nye av 2600 her. Så det mye på annet 1000 folk, akkurat hesten alt som oppa mindre enn 30 år. Det en øde mye, og det samme galt han for 45-45 år. Og da ser man vi bor her alle opp noen til ganger eisene, altså til normalisere som som vi sitter i Øren, London og i Vesterheimen om, så jeg blir at pumpa penger og badna fratråtter og annet, derfor ikke gjør til at falka til det vekser betydelig, til man vil nekka mer enn bare til at jeg skal være flere, til man vil til at få falka til truvast i eget land. Så støvende til at fører blåa, kvinner mangler, fører har løtt en negativ nettomigrasjon, som bare merker til at flere flytter av landet enn til landet. Og så må vi si at avbjørnsen ikke blir løst øyelig kjøtt, ja, men så er det folk av mykringen en løselig sopleik. Hva det som hva så gjør det her? At det her at det kunne være en førskarstove her som det kunne bøte sammenst, men at det en mammubalsker i Kjeppenhavn, her en lykke av mammubalsker som møtes, og det her nekker til alle i Kjeppenhavn og Eisny og i Ørenbojon, utenfor førjer. Det et førskarstove som få en oppvøkster utenfor førjer, kjent om det her om ikke tvei, så at for en ett for foreldre. Og så gjør vi bare at skoleeieren om 2012-13, så var høyt først lesende utenlands, ikke feire enn 416. Og vi vet at her, at bare helten av dem flytter hjemme. Ikke at tallet av føringen har hatt i oppbygging, så sier vi at tallet nå 2500, at det vil si at det står flere som velger utbygging alene. Og det gledelig faktisk at flere i før, men jeg har absolutt ikke man gjør noen nekk for jeg få folk at lese uført. Vi hopper på det her, at her husker det var bare til at helten flytter hjemme. At han som færre. Det vil si at det 406 trusjer først bøtt og kjapt først leser. Så vokser alt det som ikke leser. Så det kanskje bare en 27 som dette her. Vi har vist suttet litt tale eller prosentbøytlig av leserne som utenlands. Og her følger toppskårer med 30% av dem som leser erastene. I Island det 50%, Norge 10%. Og i hinnom skandinavisk landnån, da Norrlandnån her ligger opp online 4-5%. Så det en øyne mål. Så sagt kunne det ikke komme ned av stier som Island heldig innenfor det neste årene. Men kunne ikke regne at arbeid fyrer jeg på flere at teka, om ikke alle så øppne perser i oppbyggingen i arbeid. Om vi teka bare folketallet fra 1. august til 13. september hver år, til å si at trusstier, så sier vi til at på trusstier tar mykka folketallet og følger vi fra en 400 og trusstier til 300 trusstier etter for det seneste året. så når farlig være det bare å ta et sørstid. Og da synes jeg sagt at det er her oppbygging som gjør det, av færre, og ta videre vidt, og ta resten videre landet, men det virker ikke ordentlig som om at han vil gjørste det, så vidt da. At det er oppbygging som kan få av flere av verden, og det resten oppbygging som færre færre. Og så er det arbeidsmarknaden her som peker ære veier for at det skulle finne seg større. Så er det også de arbeidsmarknaden som eisene må endeskåes for å få handla å fungere øvrige søsner at folk velger at arbeid og virke uifølgen etter ærestemmer og for å bygge uifølgen. Så det som heter her, det som kan kobles ned til, det at vi slipper ikke undan at her kan støve. Vi slipper ikke undan at handle. Det var nødt. Og det her var noe som rasjonale tjokken for jeg førre gang vi båtsene eksefølger. Det var at vi visste om at her, hvordan det var. Men vi tildi ikke ordentlig at det var gjørstnakka vitt. Vi tildi ikke at myndelager, vi tildi ikke at vanlige folk var noe tilbytta om det som ikke fyrir seg. Det kunne gjøre snakk meira for å få folk at skilje ålderen, og eisen bare for å lyse ved gjensen og døme hva det er som kommer fyrir seg. Så det er ikke bare vi tenker graf og annet, men at man får andre da som kunne fortelle at her er søver, heter en som heter Ami Hansen, og det er så flott her vi bøtt noen. Hun er som en case i Båtsen her som hun greier fra Norwegian, som hun helst skulle ha til for at hun kunne trøst en bedre. Og til dette snur ikke om til at hun var vanlig folk å si at syna søver, så er det sånn at det ikke var en spurninger om noen pyramider som er skreikleier, som ikke lykkes pyramiden, om det er langt noe som er vanlig at bli at sammenbrøkken vi. Men at det var en gajans litt til drønnsen evig om at vi alle kjenner folk og kanskje selv det her var veldig godt av oss. Og vi tenker bare av meg om 6-4-årene, så viste det seg at det var født, så er det selvsagt 100%, men hvis det er aldersbøtteren her, eller hvis det er avgengeren er 20 år gammel, da er det bare 30% etter før, altså 4% av dem før landet. Og her kommer så omdannet opp at 100%, da er det omleggende. Jeg mangler kanskje en 25% og tar jeg snir argeng er 4 år gammel. Så her er også avlåsgangene gale, og til det som man vil nøyde til at vi at ta oss om, at vi at pointere, tog at tilsnakka seg egnet med tverfra med sykjafyrner, i alle fall vi av oss og støvende er, så man ikke savner og begynner å si at feltet til at nå gangt at han rett av veien alt det der. Det kan godt være at det er en lydel økning i talen av folk som bygger på heppar, men grunnleggende så er det også galt. Og tog jeg vil eisen faren ut i utlandske midler med til andre og gjørs imisk avtøk for å vise av dette her, at det gjør en bok. Og så nesten ut som at vi tatt gjør alt det. Første dagen tar vi samtidig på 20 minutter til før, men jeg stod til stekkvannet rett før. Vi var jo i sjongvarspe, og eisen hilde rasstender her som leiende vindusfolk og annars personer i andre rom. Har vist av gruviskiftet som tegjer med det kan gjøre noe. Og i halvtid er det sånn at mitt land av fyrtøkker har tidsi av seg noe avbyrd og gjør noen initiativ selvsagt. Er det ikke bare en landsoppgave eller en kommuneoppgave å få tidsi rett til det. Sannlig er det noen som enstegspersoner, små og store, mye og store fyrtøkker er det. Vi tar eisen kjipa fyrir etter en stuidlakapping som gjør i 8. flokk skolanæmmingon i fjør, her som 600 skolanæmmingar låttok inn av kapping, her som de skulle skriva en støyl om terraframtøy, nemlig av fyrir av få at de planta nyru folk fra ungdom og æren, at de skulle være tilbyta i om, at det er nek som færre landen, og så er det eisen sjåve byrja at hoksa om nå. For min munnleik, jeg kan velge en livsleik som er borartig eisne for det sjølve sjølvsagt, men eisne for det første samfunnet. Så hva kan gjøres? Hvordan kunne vi sette affærer en falkavøkster? Her har vi i utføren at man kan si reform or die. Det vil si at man var nødt til å gjøre noen byggnærlige brøytinger, annars så stagnerer man. Så hvis man ikke selv gjør brøytingene, så gjør åndet av fire igjen. Og gjør åndet av fire til, så er det ikke sikkert at utslitt vil akkurat som to ikke. Så man er nødt til å gjøre noen større reformer, og her er det bare noen uthøyeste døme som er halvt skal til for at man klarer seg bedre i kappingene om særlig de unge. Men eisene gode arbeidsmiljø hele tiden. Og til å bedre mødlerne å flytte først, bør vi tjene større til og ufølge, så er det snart at vi får et nektattere samband i omheimen. Så er det snart at vi synes enda har flere vel mødlerne. Bare som anstekninger var som virkelig borger. Så det var mest en friere samfunn. Så halte jeg at til området at selv tjenestevinnene var en større parster av samfunnet. Jeg var i en av rasene fyrre vikene og i et så eksotisk sted som Nyborg av Fyn. Og her er det så en som kommer iver og serverer mat, og hun er selv sagt for. Hun har et ganske annet starv i tennestevinnene i Nyborg, og så spyr man seg selv om Gjørsta Tusen før vi bor her. Så det er reist i åkt, og i selv er mettene som gjør at vi velger at det står parser at hun velger at tid er reist. Hun kunne akkurat samme servere for mer Hebank, Öström, eller hva det skulle være hele byen, men hun gjør det i Nyborg. Og så er det Flåferden, og tatt ut en annen som jeg eisne har arbeidt samme sted som han arbeider, og han er så eisne i tennestvinne, og er så heima et vikskifte, i samband med åkkerst sløtter som vanlig deltar i føringer kommer heim, som ikke bygger med beintar, enten badnadop, eller konfirmasjon, eller brittlopp, eller skulle det heim i sommerferien, eller jævdaferien. Og han arbeider eisne ganske vanlig tennestvinne i Kjeppanhavn. Hvor arbeider han her, hvor arbeider han ikke? Her er et øyelig store återska marknader for folk som ikke er starv i servicevinnen som ikke, tyverre ikke er noen store for. Og så halte man skal ha flere vindligere oppbygninger for noen. Kort og frist er sånn, hva er vi klamper fremman for vindligere? Jeg helst av det som for potbot, så jeg kvar det ikke. Det hade jag sån att man börjar också om att det går att uppbygga en konflikt som man tänker på att det är själva konflikter som vi tar förva och att fler vinner upp att det är sätta på stål så läst när vi kunde ha en virusökning att det tillfanns ju att ha och så hade vi att självbjärg det är som grundsulan under öllum jag syns det samma som Trøndur var inne at det nästan så är man att det är avnägt att för in att jag hade så oroande parser av gång att skapa folkavöxter där man själv har ju eget hus och han tillgång där man färd har förläggande som skulle till på för när man färd ökar man inte huxar inte är stämmer på någon annan grej att stämmer man hickar vidare själv. Men hatt det nok så lengsikta, men hva kan man gjøre her og nå? Her halte jeg at man hever, nå leser jeg på The Economist, akkurat oppgaven som er ute akkurat nå, og her stender at before the financial crisis struck, Ireland managed to lure back talented emigrants. Poland should be aiming to do the same. Det er altså å si at man hever en budskap er et oppsvart som Orland hei og en skrattelig hever og bare i Orland og Poland hei var nekk folk som arbeider utenfor landet som er som bygde ærestandet så er det okkur som eier å si at vi må heva en strategi for at det gonger vel at det heva vi et velgjende møvnleik at hiva noen folk heim Go Fostheim, Donaldefoss og Andersberg føringar og utlendingar tilfører for å bidra til den vøksten som til å gå til velsamfunnet. Da hever man et momentum som man annars ikke hever til å gå til skavaveien, og til halvtid i behøver ikke man ser noe til å gå til velsamfunnet. Man hever nærmest som helst strategi for å si at ok, hva kan vi gjøre her nå? Kom dette som smøye med hjertene. Og for om du bytter at han påstanden, så har jeg tidligere sånn 600 grafi fra at her der budskapareis, der årsfrareis som kom nå. Og her synes jeg at en nøyman sammenheng på midten netto tilflyttingsene og så arbeidsløse. Da er arbeidsløse lagt, ta flytta først til landet, og ta arbeidsløse høyt, ta flytta først til landet. Og den blåa til netto tilflytting. Her flyttar folk after, og til særlig han tog i 18-kreppene, så det her som man ikke forlegger etter, men annars synes jeg til at ta i arbeidsløsprosent for oppetter, så flyttar folk av land, og folk kommer ikke hjemmetter, og øvd. Så synes jeg at en øyelig sånn trend, og nå er vi her, arbeidsløs i lov, og folk blir å flytta hjemmetter, og folk færre av land nå. Men hva vi å røyne veljene oppdyrka her? Hvor ikke veljene sitter inn og har en strategi for hvordan vi kunne få gåfalt til landet. Tror jeg at hendet det ikke, så vet vi til etter en framskriving som minst om en 2 år gammel halvdje, kanskje omkring når hørste man har fyll, men om 25 år så bygger vi 28% flere folk i Norge, og i Åland det 25% flere folk, og i Østland det 22% flere folk om 25 år, og så det førre her som det 16% færre folk. Så selv om det så et Åland som Åland, her ser fremskrivingene at det var måned til flere taler for det. Ofte har vi sånn kjenslig av at det er jo som en sånn dommedagsprofeti som man legger det fram, og først bør jeg velge, jeg vet ikke hva man skal si, altså det er akkurat så opplittende i alt, men det er alltid å lukke at det tror jeg, at bare det at man vidger det, og gjør fokus, og at det skjer absolutt, at det finner en annen vei. Men om 25 år er vi faktisk 1873, og det tar vi våre 4000. Sjålsagt det noe av variabelen inni her, som man ikke kan takke halvfire om man finner ødelig å takke det inn. Men under ødelig omstånd så det her må vi for halda på til det. Sjåvanlig kan en sånn framskriving fra fullkomne Skype. Jeg så en framskriving fra 1905 som sier at, det kom fra Eisen fra Skype på vi. En framskriving fra 1905 som sier at vi har 2014 skulle vi være 3,5-3,5, eller 4,5-3,5 som fall. Det er vi så ikke. Så sjølvsagt det bare vi noen fireværende, men man vil øde for nødde til det for halvdags. At det døttemoen, og vi kjør det av i fjør av heste, at vi kjør det av åren til, men at vi skulle flytte hjemme til førje. At han har 8 år i utleggt, og det var vi noen innskje om å kunne gjøre en mål, og noen innskje om og en erkjensel av at til her vi har hjemme, og at jeg ikke har hodlet for noen ærstand, at bruke munnarbeid og munnarbeid. Så det gjør det videre. Men den brennende spurningen alltid som vi alle setter oss selv til, hver hun skal bygge til hånden i vaksen, som vi tar å se, så det ikke noe kjøttfylse at bøtten okkara velja å bygge i følgen, for det var vaksen. Og det halvdige at jeg var oppegående at videoføren gjør okkara utdanske for at gjør frem så gav mødelager for å kunne bygge i heva, heller enn det erste. Og tog jeg det i spyrir om vi skulle ha som tjov for førsteferien å rette opp i hendene av bøtten okkara et veldig samfunnet enn det, underferien at det er bartesfyrir at lete opp. Det er veldig enn det som vi er hendet om, vi ikke veldig enn det. Og at enda, så kan vi si en retorisk spurning, ja, om vi ikke snakker om avbøtene, hva skal så gjøre det? Men skriver vi om at det er absolutt ingen andre som gjør det for oss, så skulle vi flytta oss rett av veien, så det bare opp til oss selv. man kan ikke vente til at noen andre kommer fra sylen og hjelper kan gjøre det til. Det kan godt avdrukke på en av veien, og det gjør det ikke. Så hatt av det som her på hjertet. En rykke av slides, og vanlig for en synderklagere, og kanskje ikke sånn at noen løsene akkurat her som så utenfor så er det utenfor vi til at alle at se dette og brette den som vi alltid gjør. Ja, takk. Det som kommer til å være at det kommer en nummersing i den sporen ikke. I dag i tanken. Jeg kan komme med første sporen i den. Er det her? Rått? Ja. Han var først. Du vet hva det er også akkurat flott fra hjemme altså. Ja. Hvert tåsa først koneflokk om i Danmark om forhånden til å flytte hjemme. Altså, det er et øyne som er oppsalien. Her er nekker tatter ut. Det er ikke bare et sverd, og det er helst bare en løst, og det er helst bare et som gjør at det ikke kommer. Men jeg hadde erst til nekker myter ut, til nekker som har en skreiva mynd av hvordan det er av veldig førre. Jeg har ofte at og ta opp det som det arbeidet vi eksekverer boksene, at ofte så er folk flott av landen, og enten av nei, etter at det er forrige måter. Det er mye, alltid kan man flyte, så flyter man alltid måter og kommer bedre. Og det kommer for en utbygging, måter utbygging. Men ta et hei av å bo utenlandet siden 8 år, det er ikke mer enn til. Er det hjemme i midten? Samtidig flytser og annet. Først og samtidig mennesker er lukket, for jeg har kjøpt om det ikke er her, og kjøpt om demografien, hun brøyts vi øyler for. Så brøyter samtidig resten, den rette veien, leggen før halvtiden. Og tror jeg kjenner at det ganske skjører legge til det første vidskiftene som de skal gjøre det. Så det er noen myter som ikke er halvt. Og til alt om hvordan det kan være kommunalt, hvordan badene ikke skal være sammen, og det kan også være noe landspolitisk, og hvordan kan man hente om sosialt etterlig, eller hva det skal være. Altså, anker helt at jeg har tog at det er lettere å få en bostad utenlandet, vi bostad er trygging, altså både sikkerhet og dansk anker. Det er termarginaler. Jeg har ikke kan få henne funnet det, altså, hvis det er marginaler. Nei, altså, det er ikke så at jeg mener, vi tar flytta til Danmark, der vi er en fars av røysen, og det her var Jan Bjørns avgaver, eller erfaren til det her avgaver som daner her barn, og tar være verden i her barn. Men her bygger en 20.000 førende, det er da, sånn det ikke bare første afterlig, men andre og 3 afterlig. Og hvor skulle det bygge her? Det er tveien så langt i heimen, men altså, ikke sier at det skal være 20.000 folk akkurat, og i Tyskland. Så at det er polisikringen som sier at han måneder, nei, sånn ikke. Det er ikke. Altså, høyre man også egne mammene som stinker av bøkken, til fremtid, som stinker av bøkken. Og da høyre man altså, det er alltid sent som utvalgene her i Viken har til at det er egentlig måneder til at jeg får en kjøtt og ypå, men det bøyler jo ikke. Og i halden skulle jeg avtale pengene for i råvrøkene. Ja, det er nemlig, det er lekkert å si. Det her er månederne. Ja, men, ja. Og her kommer det inn at det er uiboer minst, eller minst vi bosetter i følge. Som er røyla styrper, her som vi har en stor hus, og det er nesten det eneste vi har. Vi har lagt til en koppa i et oppskott for en år og 25 på å fære inn til norske tilstander og leta folk leia en kvart av utbrunnet husen ut for nøytig og land. I skatten. Det er det selv. Så spærret du av bytjen, og så fært du av bøyden. Ja, men her er flere måter jeg gjør det på. Og så nå bostad jeg bytjen nekker leieutbrunner. Men jeg halte skreisen mer tid. Då du flyter så måste du ha ett ekonomiskt instrument till att flytta. Då du kommer från en land som har det mest gaveruket til allmenn kjipene i hjemme, så det kjente nøkker som settes etter. Du sier det bønstøyene er så god som enfasen? Ja, absolutt. Jeg synes det for landet seg at vi ser meg. Lodvisen spør ikke Lodvisen en pastalder nå. Du setter vi akkurat valg med å komme til oljevinnet. Jeg vil påstande at vinnestrukturen i Førjum vi til å få kvinner av landlån. Nå nevnte du kvinnelige utviklinger. Jeg halte at nekket av kvinner som ikke kom til Førjum kom ikke at det er deiligvis tog at det er kjøttere å leve i en samfunn her som kvinner sjukesistere, pedagoger og lærere. Og tog jeg at vinner her som det meira fjøntottar arbeidsmøllaka vidana vinner framtøys. Men så er det hva å spørre, oljevinna asenter og mener ver løytjøst fyrstevinna, altså det at det heldur kvinnon fast og i omsorgarrollene og samtland med at det mennene som arbeida og skaffa pengane. Særstronakrar møllakar og oljevinna fyrir kvinner at få flere kvinner at du følger? Eller er det bare en god erføring av hver andre minste? Altså, jeg kan ikke ut fra oljevinna nesten før vi visste at det har vært mer tjenestvinna. Om det var fremlagt av flere vører, jeg kan ta det ikke, men med utføring så kom man med flere tjenestvinna. Og her er jeg konfakt selvsagt part av at heim og støvn som vi har gjort av oljevinna. En virkning av den pengen som kom. Men jeg hadde rett, altså, den funksjonen som oljevinnen er ved reservasjonen. Her er det en mannfolka, sybot mannfolka større innenfor alt fra elektrikeren og elektrikinstallatøren til den felsen som skal brukes av oljepadlen og rundt av landtjesten. Men det er en rikva av øren som skal brukes av omsidning, av vindligere omsidning og annet. Noen stykker og hva vet jeg. Så her er det resten jeg. Ja, det er en rikva av ringforskning. Og for resten jeg har avskap fattet til det påstøft. Det er klart. Anna? Ja, det er omvendt at jeg lå ikke gjøre nektig som rått hver inn i å ha tog ut og skrive i du styrkja temasinna, og så atleid å skriva kvinnelige utviklingar, altså vinnelige, og så kom det sagt kvinnelige vinneutviklingar. Tog i det akkurat det her, at det er det vi heva, og det som vi mangla. Altså på andre måter er det vei som du kvinner fortjennelig, vinneutviklingar? Ja, men vinnene som vil heva. Ikke utviklingene, men vinnene som vil heva. Nå nevnte jeg ikke vinnene som kan stå i høyre hos her. Men det er som at vinnene nå er et herst øke i følgene. Så for skulle du finne tidligere sånne vinnene i utviklingene her, her minst er det at det er det. Og hvis man skal være kjøttstøv og vinnene her og ikke nærke opp, så er det også ikke noen forringer her. Annars har vi kanskje sett enda mer av kreative vinnene fra vinnene. Så her er det virkelig at man er fløyere ting og jeg er som mot der inne. Ja. Det er lett vi skifter og i langt og verande fansela vinner det og sånn som skal ferdig ikke oppbygge den frida som må hoksast hver pass til seg kvinner i. Det er ikke bare å se på forståelse. Men det er jo altså vinnerligere oppbygginger her som legger på den folk eisen, altså lesa oppbyggar som jeg kom for å lese fra marskene første til Sødle og Anna. Så det er større, men ofte er det virkelig at det ser man, altså det her oppbyggar som hever og Anna. Jeg hadde bare alt for en her at Sødlands bestøvende er ute her, når vi tar som fråskapet, så er det synder på Sødlands og så løyte vinnet fokus det er her, og det halte er at man var nødt til å innsynsen til at det er utbyggingen som man ser til å stå om og esten i heva avvist samtlagsvire i kronen og øynene. Vi har til dem og påstå så i virkning det hever av mentan og annars. Tror du så de her for 8 år? Ja. Och i häst. Ja, jag bor aftarna och bor såna. Aftarna bor jag. Ja. Så kvärt gör det att bo i hem. Vad gör du för att arbeta? Alltså sökte du eller omsökte du arbetsmarknaden i hem? Så då du här och så fort du. Alltså kvärt. Ja, det är rävla på spurningar. Ja. Vi snackar vi du har ett långt arbete i folk. Så då det vi kunde få några skapande krafter som skapar arbetssituationer. Ja. Det kanskje ikke alt som vi må ha vært enn denne kjøvene. Fullkomlig samt, ja. Og jeg vil bare takke mest om det, så har vi alltid vite at jeg skulle hjemme til, om det tok tanker om ikke jeg ble hjemme til. Det var vel en åndatt mulighet for meg, ikke jeg ble hjemme. Og så fant jeg sånn skjermen at det er ikke vi skiftet, men arbeidsplass er det her, hvis man bare stod og valgte alt ting, som jeg liker å si, så er det arbeidsplass. Han sier at det er det større som er. Og her var det sånn som er at lekser til en avgjør om det, og så passer det sammen at søkte er større, til at nå får det noe som er veldig hjemme her, som det er for å være tid. Og fikk større, og fått så her. Så det hengte neft sammen nesten vi større. Det er ikke fint akkurat større, det er ikke hukt etter møllagene før jo, og det er ikke fint akkurat større, så er det ikke fullt da. Altså, det er alt for ripp bare flytta, utan det vi behøver at ha gjørs noen affær om kanna, hvor muligheter er det betyr til kostnadene som vi har valgt av arbeidsmåten. Så det henger neft sammen, og det er en spurninger som alt hemsyns land setter seg til, er hvordan man færskap noen større, altså, eisen bare noen videre større, men eisen noen større bare innanfor det. Altså, her skal man håndersnystørv og annars størv som lukker der skjeter som moderne samfunn setter til arbeidsmiljø. Ja, det er sant. Vi må ha, hvis vi løper flytter, så må vi ha skudd til skapet som ekne snakker, skapet ekne annet. Jeg synes det var italianer som snakker, eller du refererer det. Nå kan vi kjøre det nå at arbeidet i Danmark tror jeg at det var blivet detaniseret i et eller annet. Har du faktisk undersøkt møllagene for det fingerhjertsarbeid for det? Slik spørste vi høver. Men hatten er jo bare en mynd på et øyne greit mynster. Det er at redan ikke var hjemme som bygg var ærestene. Og særstøysen folk flytta, folk flytta til havner at jeg ville arbeide av en kystingarhus, at jeg ville arbeide ærestene innenfor tennelsen. Og helt en sterskan en tennelsene geir, så skapar det eisen, eller så færdig en rikka ringbrukning, og folk færdig her som andre folk er. Det vil si at hvis Benno tok bare min flokk i høyden her, det er 100% av oss som var utflasken som er færdig av landet, og det er ikke alt som hadde i seg, men så må vi færdig bare til at hinne. Så det håndgreisen sammen vi at kan stå og vente og rase til at det er noe naturlig til å være verant. Det er å lese, eller så? Ja, men det er bare en løst, og så supplerer man sønder og finner det alt og stropper ut at det og faktisk bruker 5 år. Ernesten, jeg sitter og regulerer min måned for å få kjøter og kjøper oppbyggene for å få det ut av arbeidsmarkedet, så er det sånn at man kan få det til å være produktiv og skape større framlegg i samfunnet. Rune? Jeg kan faktisk spille noen sånne spørsmål som Karlof, men som veldig på en annen måte. De som færre nye til Danmarksvei, her var det ofte en greie å takke om at det er alt som hjemme, eller noen som det skapet som mer enn det er lille. Ja, så det er først noen vi gjør det aktivt og derfor at plantet han takker noe ut i andre færre. Så här ska absolut göra snackas på det jag som man alltså mindset alltså inte jag alltså mycket på mig att eller så jag som det att jag vill jag flyttar Danmark och ja det är det faktiskt som sätter sig flor för exempel en viss för sig och säger han har ankan det då alltså det först är alltså færre ut er ung, og jeg har kanskje ikke gjort så greier at andre ung, hva er det vi kommer til å gjøre. Men i utgangsstøyene så vil jeg det feil vikkelføring, absolutt. Du nevnte at du flyr heim til at du er fungestarve, og du ivast om du er fått heim hvis du ikke er fungestarve. Nå er det tås jo om at lesene kan komme opp i alls, eller nakassa, tegger av hvite førje. Om du er kunnet det, heter det så flott til førje, og omvoksning i tøyene? Nei, det er ikke sånn. Det er ikke sånn. Nei, Der står ikke når det bare mot døm. Så det er ikke evigskipen, så snur det seg nekt om det arbeidsplassen som jeg synes ikke selv. Men, og det eisen jeg tror, det tar jeg pasene og den av som kan skille av visse, men at det et, altså her et avvist, et sørst, jeg visste at jeg kommer, eller at hun sier en oljevenn, eller hva som her som har hørt fra penger og ressurser og sjån. Så det er kom fra forrige, så det er landa og boja i hva som drar. Så det hever jeg snakket her, ja. Men jeg husker meg om, råkner vi, nå synes du selv ikke gjørs det, men råkner vi ånden gjørs det. Færre til førje, hvis det kommer til Jakasson eller alls, for jeg boja alls, og boja og søkte meg igjen førje. Derfor jeg søker armen fra henne til. Ja, så det man hever øljene gavet av kipene i Danmark, men som hikker det, etter øren London, altså, særlig det ikke har nekka. Så det skjønner at det flyter midten til det ikke akkurat. Det bare en oppfunnet skipan som man helt akkurat Danmark. Så det nekka at gjøre vi esentamentene som man hever til landene når man bor. Vi tror ikke å si at det noe som norsk, at man akkurat hever at her blir alt som gjør et akkurat. Jeg synes at det var svære rona. Jeg var formen med festen oppe her. Og ta kanskje ikke han, ta av internett i ordelig å stå og døpne, så vi tatt nok som nok samskifte vei til forrige på den tradisjonelle måten. Ta sportbygget, ta gjørdbygget, så ikke bare ens kanninger, men ta det sports til å lese av det, om det etter seg forrige. Jeg vet godt at det trodde jeg ikke var slik å ståle ta, som det nå. Men ta det her inn og svære, hvis det skulle ha forrige forhold. Hva skulle det sige om det at han skal plutselig få fra en heimat? Da det er lige å lese, så ikke gjør det til. Ellers så skulle det ta penger av alt. Og det er faktisk nære kroner som svojer meg nære akkurat fra loftet. Man kan kjøpe nære kjipene, det kan det få sånn. Men ta at det øtser heimat. Men ikke et heim og ikke kommer til meg som ikke kommer heimat. Så er det til mærken som det finnes bøtter av vi, bor i utlandet noen, og det vil ikke gjøre det mot sin bøtter noen. At jeg kan ta vekk fra papen, men papen føler unga interesse å flytte til forrige. Vi battler, altså. Så det synes jeg, her battler Josh, her vinner steg. Så jeg møttes da, hva skal jeg, hva det måler. Så... Men altså, i utgangspunkt... Her fikk vi da en eksternett på. Ja. Hvis man hikker at EU-kipa, så er det altså så at alt det som færre, hvis hesten føler Danmark skulle til her, den største parten fer, så skriver man faktisk under, som man faktisk nesten før noen, som er flott det, at skatt i herren, nei, føringer, og hvordan du under for herren, tog at føringer bare i Danmark firebils. Da sier jeg, og 1808 år, du styr enn, og du ferdig enn, og dansk arbeidsmarknaden, skal militære så bent på å si at du bare firebils. Nei, nå bygger vi. Nå skal du så militære det ikke. Altså det, man med gjerne skipan som gjør at man fer, man bare firebils, men så det ikke som hender at han til, ja. Så man bare integreret uten skilter og annet som man har i året næsten. Så det med det vi at, skal man betale noe atter for eksempel, hvis man ikke gjør det Men anker blir penger. Anker blir penger uten at ta plass. Ja. Og ta, vent det, kjøp henne. Ja, vi ferdig ved affæret, man skal lengte... Paul, vil du gjøre denne som passerer? Hva det stod? Ja, da jeg var unger, da var det en tjonka konservative samfunnet som tjørte jeg nekk på. Hva ligger det her? I øtlen før, så må man øtlen ikke gjøre det så er samfunnet ikke for øtlen. Altså, vi må huske om at vi er en ekstremere kappe. Sagt du at du er aningenert, sant? Ja, man har jo klart spørsmålet til konservative samfunnet. Og til givet at det er ikke som halda til han, og at, men for jeg skal først kanskje at du er Øström, men Øström halda jeg Øström, man kan Øström ikke hava et samfunn som ikke bjør Øström i noe. Det vil si at røynet og avmarska nøkken bøtten jeg veri i Høybange, men så er du egentlig avskåret til 0,8%, og så snart kanskje blå via, så til du hever avskåret nøkken prosenten. Det er utførende måtte gjøre samfunnet innrettet av søresene at det er så innbjørn til ødlån av veldig. Vi kunne spille og huske at først skulle være for 40%, ikke for 20%, eller hva det skulle være. Kan du grovera den då? Ja, jag förstår. Jag sa förra partiet skulle jag så högna att komma då igen. Till en bar som är Scholtan kommer sig inte vill jag till där jag var på en kaffe. Och nu då är Paul kaffe här att hästen då. Är så? Jo. Vi tar 20 minuter sharp. Och TV är för missa och röja och allt det. Så 20 minuter så sitter jag att.